Det var en gang i Karup Kro en pike som het Karen. Hun var alene om oppvartningen da kromanns kone som regel var opptatt. Gjestene satte pris på at kaffen servertes hurtig og skålene het. En lang, tørr fiskeoppkjøper fulgte Karen engstelig med øynene. Han skulle ha igjen 63 øre på en krone, og en av handelsmennene sto med en tom lykt og ventet på lys. Men Karen gikk til og fra uten å forhaste seg og uten å forvirres. Man skulle neppe tro hun kunne holde rede i alt dette. Hennes blå vegangkjole var blitt for trang for henne, så halslinjen skar seg litt inn og dannet en fold i huden på halsen nedunder håret. Henne ved vinduet var det mann som så på klokken og sa: «Posten kommer tidlig i aften.» Vinden kom vestenfra over lave sletter. Det fylte det store rom og trengte inn ad kjøkkenvinduet som sto på klem. Det rumlet over brassen utenfor, og vinden rusket igjen i alle dører og slo gnister ut av ovnene. Karen smøg ut i kjøkkenet i det samme vinden rusket til. En høy, smukk mann med hasselbrune øyne, lyse skjeggstubber og et lite hattkledd kruset hode hadde ankommet kroa. Den lange, rike kappe av kongen av Danmarks praktfulle røde klede var prydet med en bred krave og krøllet hundeskinn utover skuldrene. Han trådte inn og hilste «God aften». Postførens vennlige smil tydde til at det ikke var hans første besøk her på Karup Kro. I det Karen kommer ut av kjøkkenet, møter hennes blikk postførerens. Karen blir rød i kinnene og ser raskt ned og skyndte seg til fiskeoppkjøperen og handelsmannen, som nå har ventet lenger enn vanlig. Karen, som alltid holder rede med den travle kroen, har gitt den bekymrede fiskeoppkjøperen lykten, og i det hun smutter ut igjen, stikker hun 63 øre i hånden på den handelsreisende. Kromanns kone var kommet tilbake til kroen og var like blid som alltid. Hun vet at kroen er i gode hender selv når hun ikke er til stede. Hun blir derfor aldeles fortvilet når hun ser det er full forvirring i kroa, og midt oppi det hele er Karen sporløst forsvunnet. Ut kjøkkendøren kommer endelig postføreren. Lykken lyste ham i ansiktet. Han så til å være meget varm, og det sa han også med et smil i det han tok på hatten og gikk ut av kroen. Hjelperen Anders Poskar hadde ventet veldig utålmodig. Postføreren smilte enda, og Anders Poskar smilte også på sin måte. Han begynte å forstå. Inne i kroen var Karen endelig dukket opp igjen, og forvirringen dempedes etter hvert. Den bekymrede fiskeoppkjøperen ble kvitt sitt lys, og den handelsreisende fikk sine 63 øre. Men da hun følte at deres øyne fulgte henne, gikk hun inn i kjøkkenet igjen og ga seg til å pusse noen teskjer bort i skjenken. Karen overhørte en samtale to reisende hadde i kroa. «La de merke til postføreren?» «Nei, jeg så bare glimt av han. Han gikk vi straks ut igjen.» «Satan, skjønn fyr. Jeg har som en danset i hans bryllup.» «Så? Er han gift?» «Ja, visst. Hans kone bor i Lemvig. De har visst to barn. Hun var datter av kromann i Ulstrup, og jeg kom just der til bryllupsaftenen.» Karen slapp teskjene og løp ut i full fart. «Karen! Mitt Karen!» roper kromanns kone, i det hun for opp ut av gården, om baksiden av huset. «Ut! Ut i heden!» I halvlyset buktet den lille gressstripe seg mellom lyngen, som om det kunne være en vei. Men det var ingen vei. Ingen måtte tro det var noen vei, for den førte like i enden av et stort vann. Straks skulle det til å mangle to forundrende grå øyne i Karup Kro, og en blå vegangkjole som var blitt for trang. Og kromanns kone ville klinke mer enn noensinne. Hun ville ikke kunne forstå det. Ingen ville kunne forstå det. Unntatt Anders Poskar. Og en til.